Kjetil Skogen er altså en sosiolog som har jobbet mye med ulv- og rovdyrkonflikter, og han er ansatt ved Norsk institutt for naturforskning. Og har også nylig vært med på å utgi en bok kalt Ulvekonflikter, som altså ligger her til utstilling. Ja, det stemmer alt sammen. Takk for invitasjonen. Hyggelig å være her, ja. Interessant, bra at det er så mange her. Som sosiolog så legger jeg først merke til en veldig interessant kjønnsbalanse i blant publikum. Som vi jo kan tenke litt over, og kanskje diskutere ved en passende anledning. Når det gjelder boka der da, som Morten nevnte, det er jeg veldig glad for, så ligger den der ja, til gjennomsyn. Det ligger også en mengde sånne flyers, som det vel heter, som man kan ta med seg. Og så kan man bestille den da, gjennom en virksomhet som nettbokhandel eller, eller direkte fra forlag. Det vil jeg sterkt anbefale på å gjøre. Når det gjelder, når det gjelder det jeg skal snakke om i dag da, så kommer det jo til å handle om ulv. Eller i hvert fall om konsekvenser for ulven av noen ting som har med menneskesamfunnet å gjøre. Så mye av foredraget mitt er jo mer sånn samfunnsaktig da, basert på vår samfunnsvitenskapelige forskning. Jeg kommer ikke til å si så mye om selve ulven, men poenget mitt da, og det er jo noe som vi liksom har forsøkt å anskueliggjøre, blant annet når vi gjennom en bok og andre ting vi har skrevet, det er jo at ting som foregår i menneskesamfunnet, er, og som egentlig kanskje i utgangspunktet ikke har så mye med dyr å gjøre heller, har store konsekvenser for dyr og for naturen ellers. Ja. Så, og det skal komme til å handle litt om, ville dyr og vill natur, eller om dyr som kanskje ikke er så vill, og natur som ikke er så vill. Så da begynner vi. Altså, jeg skrev litt sånn, som er morsomt å si det på den måten, at dette handler om ulvesosiologi fra Østerdalen. Og det gjør det i ganske stor grad, men det området som vi har drevet vårt feltarbeid i, da, det dreier seg hovedsakelig om intervjuundersøkelser, altså vi har snakket med masse folk gjennom ganske mange år. Det har vi gjort altså i et område som strekker seg fra Stor-Arendal kommune i Østerdalen i nord, og ned til Halden langs svenske grenser for det meste, og også ganske sammenfallende med både utbredelsesområdet for ulv i Norge, og for den politisk vedtatte forvaltningszonen for ulv da. Ja, når det ble sånn, så var det litt, jeg vil ikke si tilfeldig, men når vi begynte med disse prosjektene, så var det ikke altså vi hadde ikke som, altså det var ikke bestemt utgangspunktet at dette skulle handle om ulvekonflikter og først og fremst. Vi var interessert i folks forhold til rovdyr mer generelt, og valgte i grunnen mest av praktiske grunner å holde oss litt så nær Oslo-området da. Men så viste det seg jo at når vi kom ut der, også i områder som har ganske mange andre, eller altså flere andre rovdyrarter, og har hatt den mye lenger, sånn som Trysil og Storøvdal for eksempel, som er mye, hvor folk er mye mer vant til bjørn og gaupe og til dels jerv, så var det egentlig bare interessert til å snakke om ulv. Og derfor så ble, altså, så ble vi mer og mer altså, fokusert på ulven og konfliktene rundt den, som på en måte uttrykk for noe som er litt mer generelt når det gjelder konfliktene rundt store rovdyr og hvordan de utspiller seg. Jeg skulle si så mye om hvorfor ulven har fått en spesielt framskutt rolle i disse konfliktene som den har, men det er i hvert fall bakgrunnen for at vår forskning har handlet så mye om nettopp den, da, eller i hvert fall om folks forhold til den. Så da bare setter jeg opp et pent bilde en liten stund. Dette er fra Åmot i Østerdalen, tatt nordøstover mot Stor-Arendal kanskje. Det er Glommadal før vi ser i bakgrunnen der. Og mye av det jeg skal si etter hvert nå kommer til å handle om
Altså dette jo områder hvor det ulv. Det ikke nok, altså grensen for forvaltningssonen for ulv går omtrent midt i dette bildet i det dalføret nede der. Så på østsiden her så kan det være, men her som jeg står og fotograferer, det sånn til bildet. Kan egentlig, kan være, men der lever den en del farligere da. Men dette ulvehabitat da, helt åpenbart. Så jeg skal snakke ganske mye om det landskapet og hvordan det forstås. Men først litt om ulven og hvordan folk ser på den. Og så hadde jo den litt sånn forsøksvis humoristiske titlen på dette her, alle liker ulv. Og grunnen til det er at, grunnen til at jeg har satt den titlen er at når vi har intervjuet ganske mange hundre folk om rovdyr og ulv spesielt da, i disse områdene, og som sagt sørover langs sørover da, i dens utlevelsesområde, så støter vi på veldig få folk som hater ulven. Som sier, det ikke så mange, det finnes helt klart, men det veldig få som sier at ulven, altså sånn som man fra, hva skal vi si, altså folk som veldig glad i ulv, de pleier ofte å oppfatte de som har en annen oppfatning, altså tillegge dem oppfatninger i retning av for eksempel at de mener at ulven blodtørstig vilddyr som dreper for moroskyld og som farlig for folk og som har veldig mange negative egenskaper, altså at det selve ulven som har lagt for hat. Og det fant vi veldig få eksempler på. Eksemplene fantes, men det dominerende synet, helt klart, nyanser her og der, det er at ulven flott dyr. Ulven et sosialt dyr, et intelligent dyr, fascinerende, et sterkt symbol på det ville og på vill natur, på villmark. Den er også en veldig dyktig jeger, og for mange av de som vi har snakket med som er jegere selv, altså menneskejegere, altså mennesker som er jegere, da, så er jo det et utrolig godt skussmål å være en dyktig jeger, og som til og med ligner på og er i slekt med jegernes beste venn, jakthunden. Altså det er stort mer positiv omtale kan man ikke få. Og mange av de som er motstandere av norsk rovviltforvaltning, altså på den måten at de mener at den for ulvevennlig, for eksempel, da, ga uttrykk for en ganske betydelig fascinasjon for ulven, og mange av de som ville ha den vekk fra for eksempel Storulva, eller mange av flere av de vi ble best kjent med, jegere som ville ha ulven vekk derfra, hadde litteratur, videoer, som det var den gangen, da, DVD, altså i det generelt, skaffet seg mye informasjon om ulv, og hadde gått på kurs som Norges Jeger- Fiskeforbund arrangerer for å lære ulvehyling, for eksempel. Det litt for at man kan bruke det når man driver med ulvejakt, selvfølgelig. Men det ingen tvil om at de synes det var veldig fascinerende med den kommunikasjonen som de i noen få tilfeller da, kunne oppnå med ulven på den måten. Så da spørsmålet, hvis folk synes ulven så kul, hvorfor ønsker de da ditt pepperen gror? Og da må jeg først si, før vi begynner å diskutere akkurat det, at også i områder hvor det finnes ulv, altså i Bygde-Norge, så er det mange som liker ulven veldig godt, eller det er noen som liker ulven veldig godt, og så er det mange som synes ulven helt ok, det gjør ikke det noe at det har kommet ulven dit, og så er det mange som gir fullstendig faen i det, og så er helt uinteressert i rovdyrspørsmålet i det hele tatt, og så er det også en god del som har veldig sterke meninger og veldig sterke følelser den andre veien, og som ikke vil ha ulv der, eller kanskje ikke Norge i det hele tatt. Og den gruppa får kanskje litt mer oppmerksomhet enn de fortjener, men det er samtidig en viktig gruppe når man skal forstå hva som skjer i Bygde-Norge generelt, og i hvert fall når man skal forstå konfliktene rundt norsk rovviltforvaltning, som jo har ganske betydelige konsekvenser, ikke minst for ulven selv. Så derfor så er disse folka som vi kan ikke liksom avfeie dem med at de ikke nødvendigvis engang utgjør noe flertall i de lokalsamfunnene hvor de bor. For det gjør de ikke nødvendigvis. Vi kan si at dette er Østerdalen. Dette er ikke et jordbruksområde. De flekkene man ser i bakgrunnen der er hogstfelter og ikke jorder. Det finnes jorder i Østerdalen. Men landbruket er ikke noen bærebjelke i økonomien der. Det har alltid handlet om skog og skog og skog og skog og utnyttelse av tømmerressursene.
Så når konfliktene er så intense der som de er, så handler det lite om sau, for eksempel. Altså det er noen sauer som blir tatt da. Men sånn som, litt på grunn av forvaltningsregimet sånn som det lagt opp, og litt på grunn av ulvens habitatvalg og sånn, så er ikke ulven først og fremst der hvor det er mye sau. Noen av de andre rådyrene er det, og da er det liksom en annen skål. Men her er det rett og slett ikke konflikten med husdyrbruket som er det sentrale. Og likevel så er disse konfliktene så intense som de er. Og det vi har sett her er jo først og fremst da at kjernetroppene på en måte da, i rovviltmotstanden er folk med en sterk forankring i det vi kan kalle en arbeiderklassekultur. Altså i disse områdene vil jo det være folk som har sine røtter kanskje i skogbruk og i skogsindustrien da, selv om de ikke nødvendigvis jobber der nå. Og som identifiserer seg veldig sterkt med en tradisjonell utnyttelse av utmarksressursene. Både tømmer, men selvfølgelig også beite, som fortsatt er aktuelt, også i dette området, helt klart, men i nok så liten skala. Og også høstning av andre ressurser, for eksempel gjennom jakt. Ulveforvaltningen som et uttrykk, altså for det første så representerer et praktisk problem for dem da, gjennom at den ulven lager litt tull for folk som vil jakte med løs hund, for eksempel, fordi den spiser opp bikkjene. Og en del andre sånne ting da, det er jo konkurranse om viltressursene og sånn, som oppfattes det i hvert fall. Men i tillegg til det så er ulven på en måte et veldig sterkt symbol på de andre store rådene også, men ulven kanskje mest, for en ny type et nytt slags verdigrunnlag da, i naturforvaltningen, hvor man ser en vridning vekk fra tradisjonell ressursutnyttelse og over mot vern da, kanskje. Altså, folk som er opptatt av hva som skjer i norsk skogbruk og sånn, vil jo ikke kjenne seg helt, altså noen da, for eksempel Arnold Håpnes fra Nordfjordene der, vil jo kanskje ikke kjenne seg helt igjen i den beskrivelsen, men det oppfattes sånn altså at en sånn verneideologi er i ferd med å fortrenge den tradisjonelle måten å forholde seg til natur på, som har vært grunnlaget for bosetting i disse områdene da, til all tid. Og det går parallelt med mange andre anslag mot bygde-Norge da, og livet på bygda, sånn som folk oppfatter det. Så sentralisering, fraflytting, nedleggelse av offentlige og private tjenester i utkantene. Det går aller hardest utover de aller svakeste små lokalsamfunnene, ikke sant? Utkantene. Høye bensinpriser, som gjør det, altså ikke sant, som folk kan irritere seg over, uansett hva vi mener om høye bensinpriser her og sånn. Som politisk, miljøpolitisk virkemiddel og sånn, så er alt dette her på en måte noe som oppfattes som en samlet offensiv da, mot et tradisjonelt bygdeliv. Og ulven blir, det er veldig uflaks for ulven at den havner midt oppi det der. Men det har den gjort, både her og i mange andre land, hvor den kommer tilbake til områder hvor den tidligere har vært, hvor den har vært borte lenge. Så blir det bråk. Og da handler det, nå har jeg sagt litt om hva det handler om, men da skal jeg siste delen av her foredraget, hvordan det handler om hva er det vi ser på dette bildet, og noen andre bilder som jeg skal vise. Er dette for eksempel villmark? Nei, det er det vel ikke, i hvert fall ikke etter Direktoratet for naturforvaltning, eller noe, kanskje Miljødirektoratets strenge definisjon, sånn som Morten presenterte. Men er det på en måte likevel, er det villmark likevel liksom? Det er jo masse trær, og akkurat her hvor jeg står, så er det til og med ganske gammel skog som jeg har hogget på et sted når jeg ser noen hogstfelt borte der, men det er skog og skog og skog, altså. Samme område. Og veldig god plass til ulv i hvert fall. Dette er en annen bilde fra samme region på en litt annen årstid. Typisk furuskog fra Østerdalen, veldig, veldig fin skogtype, altså min oppfatning. Men, og etter ulvens. Altså, dette er jo, for noen så er dette, om ikke villmark i dag, så er det i hvert fall natur. Dette er områder, arealer som har et potensiale for å, ja, det kan spille rollen som villmark. Og det kan i hvert fall bli villmark igjen, hvis man for eksempel legger om skogbruket i en mer miljøvennlig retning, sånn som mange ville si. Setter av mer større områder til vern, for eksempel, og lar naturen overta helt igjen. Og ikke minst tar vare på, eller lar de dyra som bor her få være i fred.
så är detta en slags kvas I Vildmark som man kan sätta pris på som det. Och många som vill ha ulv I Norge och andra stora rådjur, de vill ju de tänker ju sån om dessa områden. Det är sån vi vill ha det. Det är vår det är så när vi kommer intakt natur och intakt vildmark I Norge stort sett idag. Och det är bra att ulven då kommer tillbaka och visar oss att detta att på något sätt vildmarken slår tillbaka alltså. Ulven har varit undertryckt och förföljd I alla år men när den klarar och på något sätt övervinna det och göra sånt relativt lyckat comeback I så många andra land också så är det på något sätt ett tecken på att allt inte är tappat alltså. Men det är en måte att se det på. En annen måte å se det på, at dette et kulturlandskap. Dette et kulturlandskap. Dette nemlig utmark, og det noe helt annet enn villmark. Utmark et uttrykk som står veldig sterkt i norsk språk, særlig på bygda. Da. Og det altså et landskap som utnyttet på en bærekraftig, fornuftig måte, vil folk understreke I dag, da, for det meste. Gjennom generationer. Det et landskap som ikke vilt, men som velpleiet og som har på en måte inneholder spor av mange generationer av forfedres slit, altså for å få denne naturen sånn som den nå, og noe de selvfølgelig holder på med for å holde liv I seg selv og ungene sine, og på en måte for at alle generasjoner til generasjon skulle få en bedre fremtid. Så derfor ser dette landskapet sånn ut som det gjør I dag. Og sånn skal det selvfølgelig fortsette. Altså, la dette forfalle til nettopp vildmark, til rot og kaos og noe som ikke på en måte tjener menneskesamfunnet lenger. Da. Det uetisk og ikke minst respektløst overfor alle de som har slitt seg ut generasjon etter generasjon for å utnytte ressursene her på en vettig måte. Så for dem så sporet til menneskelig virksomhet I disse områdene bra. Ikke bare gamle, hyggelige tømmerkøyer og automatisk fredag kulturminner og sånne ting som vi alle sammen sikkert liker I skogen. Veldig gang aksepterer til og med en skog som vi gjerne vil se på som vildmark, men også andre spor etter menneskevirksomhet. For dette jo et brukslandskap, altså. Det det ingen tvil om. Og for mange som bor der, så det akkurat det det skal være, og at det ser sånn ut, at det tydelig at vi bruker det til våre formål, så å si, det bra. Og da spørsmålet, altså sånne ting kan vi kanskje like alle sammen da, særlig her I sporet, men det ser jo skikkelig koselig ut, men dette på en måte baksiden av den medaljen også, ikke sant? Altså dette jo et litt nyere kulturminne, kan man si, enn det forrige. Men dette på en måte baksiden av det var helt feil uttrykk I den sammenhengen, altså dette på en måte en konsekvens da, av utviklingstrekk som folk kan observere og I høy grad også føle på kroppen, som gjør at hvor vi ser tydelig tegn da, på at den menneskelige virksomheten I disse områdene og den I positive menneskelige kontrollen over dem, da. Altså at man bruker dem og ett med dem på en måte, at det I ferd med å opphøre og under sterkt press, altså. Sånn at den forankringen I naturen gjennom ressursutnyttelsen, som har vært den kulturelle bærebjelken I disse områdene, dette liksom sånn materielle uttrykk da, og dermed sterke symboler også for det som skjer. Og når ulven havner midt oppi det her, så det sånn at den jo for det første skaper noen praktiske problemer, altså for både jakt og husdyrhold. Og noen jo redd
for ulv, selvfølgelig. Han var også redd for puma, han som vi hørte fra i stad, men det tror jeg det ganske mange som altså i Colorado, ikke helt uten grunn heller. Når det gjelder ulv, så det nok litt mindre grunn til å være redd, kanskje, vil mange si, men det mange som likevel. Så det sånne ting som på en måte, altså at ulven tross alt har en slags impact. Men i tillegg så det også det at ulven har kommet til å representere på en måte denne utviklingen. Og ulven framstår på en måte som, nettopp fordi den et sånn sterkt villmarkssymbol da, som et symbol på en sånn rewilding som folk ikke vil ha, altså som mange, noen i hvert fall, ganske store grupper da, ikke vil ha. Det klart det folk som vil ha det også, som bor i disse områdene, som jeg sa i sted. Og det jo veldig uflaks da, for ulven, at den har fått en sånn rolle. Og den egner seg godt til det da, for den jo, som mange andre har påpekt i andre sammenhenger, sånn, så har den jo alltid hatt en litt sånn tvilsom status i folketroen, liksom. Altså, den har aldri vært så veldig populær, egentlig. Det skyldes jo selvsagt at den utgjorde en mye stor trussel tidligere da, men også en faktisk trussel. Enn nå, i hvert fall mot husdyr, men også mot folk også. Så da kan man jo, så det der kommer jo også inn i bildet, men vi mener jo altså da at det ikke det sentrale her, fordi folk har stort sett ganske, som jeg sa, veldig positive forestillinger om ulven når den der den hører hjemme. Og da poenget at for mange, så den har hørt hjemme her, ja, men det mange hundre år siden, den hører ikke hjemme her nå. For dette ikke et sånt landskap som kan ha ulv. Ulv skal være i villmark, i Sibir, Alaska, Kanada, og kanskje til og med i Sverige, som har mer villmark, altså, som har mye større områder som veldig tynt befolket, eller som ikke har folk i det hele tatt. Og det helt sant, sånn det i Sverige. Det derfor de har mer ulv også. Men det jo like store konflikter rundt ulven i Sverige som det her. De like intense, det bare det at bygdefolk i Sverige en like utrydningstrua rase som ulven, og har ingen, ikke på noen måte samme politiske clout som bygdefolk i Norge har hatt i hvert fall. Men der ute i Mora eller Torsby eller sånn, så jo folk minst like forbannet på ulven, som vi tror kanskje litt mer, vil jeg si også. Men det og nå blir det jo litt mer hørt i Sverige, og det skal sies også, for nå er jo rovdyrpolitikk på høy vei på full fart oppover som et rikspolitisk tema i Sverige også, og det jo, regjeringen ønsker jo å redusere bestandsmålet for ulv ganske betraktelig, for eksempel. Ja, det kan vi gjøre. Så jeg har vel egentlig ikke så mye mer å si, bare vise noen sånne bilder som kanskje kan trigge forsamlingen litt grann. For altså, en sånn veldig viktig kulturell bru da, for mange bygdefolk tilbake til det ressursutnyttelsessamfunnet som de på en måte kommer fra, men som i ferd med å forsvinne for dem også, det er sånne symboliske måter å utnytte naturressursene på, som ikke nødvendig lenger, men som spiller en viktig kulturell rolle. Det kanskje litt sånn ekstra provoserende, da, men i hvert fall det i den forsamlingen. Men poenget i hvert fall at jakt, da, kanskje litt mindre kontroversielt, at jakt en sånn aktivitet da, som har den kulturelle funksjonen på en måte symboliserer da, den ressursutnyttelsen som var helt nødvendig for at disse samfunnene skulle kunne eksistere. Og siden det har en sånn viktig funksjon, i tillegg til at det veldig spennende selvfølgelig for de som driver med det, det kan diskutere om det en akseptabel følelse rundt jakt, men sånn det i hvert fall. Så har det altså denne symboliske funksjonen, da, og da det ekstra ille at ulven truer også den. Vi har hatt akkurat den hunden der måtte være i bånd da, hvis den skulle gå på elgjakt i områder med ulven. Og det en jaktform som liksom ikke vanlig da, i de områdene der, og som man mener liksom som man ikke finner seg i å bli tvunget til. Ja, så det var det, men ja, det ikke så mye mer å si kanskje fra min side, så tar gjerne spørsmål. Ann-Margret, som også i arrangørgruppa ved siden av Solveig fra Rådet, til å gå rundt i salen med mikrofon.
Så nå kan jeg be om ordet. Rasmus Hansen. Her. Hvis du kommer deg inn. Hei, Rasmus Hansson, nå fra Miljøpartiet De Grønne. Siden Kjetil Skogen jo har tasset rundt i disse områdene omtrent like lenge som ulven har gjort, og gjort seg godt kjent liksom, med den situasjonen som du beskriver, så bare lurte jeg på det som du ikke sa noe om, og det er noe, det er det noen andre sånne mulige kulturelle broer fram mot en eller annen form for aksept på noen premisser. Du konsentrerte deg relativt mye om å beskrive den etablerte og velkjente konflikten. Men samtidig så er det folkeskoleklasser fra Elverum stiller opp for ulven og bygget, det blir på mange måter urbanisert ganske kraftig den også, selv om folk fortsatt bor der og sånn. Ja, ja. Så spørsmålet er det altså, ser du noen sånne mulige broer over til en annerledes situasjon, hvor det for eksempel oppstår eierskap eller et eller annet? Ja, for så vidt. Altså, som jeg sa, altså, det var ikke noe hovedfokus, men jeg nevnte jo det at vi har sett både i disse intervjuundersøkelsene, også i sånne store spørreundersøkelser, altså med store utvalgninger som krysser av ting, at det er jo mange på bygda, og særlig i sånne, du nevnte Elverum, altså det er jo en by på 20 000 innbyggere nå, særlig i sånne områder da, som liker ulven ganske godt, eller som i hvert fall har et sånn greit forhold til dem, ikke har noe sterke negative følelser knyttet til at den har kommet tilbake i det hele tatt, men den er jo veldig entusiastiske ulvevenner. Og sikkert, altså det kan jeg ikke si så sikkert, men det er en sånn aldersgradient her, altså at yngre folk, det ser vi jo i større survey-greiene, at yngre folk er jo jevnt over mer positive enn eldre, både i de områdene og i landet generelt, til rådyr og ulv. Så det er klart det skjer endringer her, men poenget er at den reduserer ikke nødvendigvis konfliktnivå der ute, fordi når på en måte denne konflikten også ikke lenger faktisk er, altså den konstrueres jo fortsatt som det, altså sånn, eller folk omtaler den som og tenker på den som en sånn by-land-konflikt, men når den by-land-konflikten på en måte også implanteres i lokalsamfunnet gjennom akkurat de kulturelle endringene som du snakket om nå, så blir jo ikke det saken noe bedre liksom, sett fra de som føler seg veldig skvisa her da, sin synsvinkel. Så at ofte så tror jeg kanskje at det kan bidra til at konfliktnivået heller øke litt, altså hvis man får veldig tydelige sånne pro-ulv-fraksjoner da, i sånne lokalsamfunn, altså at man på en måte får sånne femtekolonister inn, altså liksom fienden er midt iblant oss på en måte. På kort sikt så ser jeg vel ikke, altså jo mer presset disse her disse tradisjonelle bygdeverdiene og den livsformen blir, og det vil den sikkert fortsette å være mer og mer sannsynligvis, og på grunn av mange ting som er utenfor i hvert fall direktoratet for natur, eller miljødirektoratets kontroll, for å si det sånn, altså sånn globalisering og økonomisk utvikling i verden og sentralisering som følger av det, altså. Så ser jeg ikke så veldig lys på det, altså hvis det er liksom intensiteten i konflikten man har opptatt av, men hvis man tenker at flere og flere som bor der ute skal være glad i ulv og sånn, så tror jeg jo det vil skje, og det ser man jo helt klart til den neste tur. Gudbrand Bakken, jeg oppfatter det slik at ulven trenger villmark, og så videre at i Østerdalen så er det ikke villmark. Så setter jeg litt på spissen, sånn som jeg oppfatter det. Har vi andre områder i landet som da egner seg bedre som biotoper for ulven enn Østerdalen? Det finnes ingen områder i verden sikkert som egner seg bedre for ulven enn Østerdalen, eller Østfold for den saks skyld. Så poenget er ikke at ulven trenger villmark definert sånn som Miljødirektoratet gjør, men for mange folk, så altså folk knytter ulven til villmarka, altså til ordentlig villmark. Og se på den nettopp også på grunn av dyrets egenskaper, altså som et litt sånn småtruende eller sånn tøft aggressivt dyr liksom, som et veldig sterkt uttrykk for det ville da, og forbinder det jo med villmark, og selvfølgelig hvis man ser på Animal Planet og
BBC-programmer om ville dyr og sånn, så jo ulven alltid Alaska eller Sibirien og sånt. Det har jo vært noen nå i det siste som fokuserer på den som et mer urbant dyr, da. Det jo interessant. Ulven, ulven trenger absolutt ikke vildmark, altså. Det jo ulv nå rett utenfor Berlin. Og i Spania så det jo ulvehi i jordbruksområdet hvor du ikke ser et tre, altså. Korndyrkingsområdet. Så ulven et ekstremt tilpassningsdyktig dyr, og nest etter rotter og homo sapiens, så vel det den arten som har den største utbredelsen, altså. Altså sånn geografisk. Cecilie Meidelia, og så har vi kanskje tid til det og et spørsmål til, noe sånt, vi får se. Jeg var litt overrasket over at du ga husdyr-rovdyr-konflikten som veldig liten plass når du snakket. Mm. Fordi jeg har jo bodd lenge i Østerland selv, så jeg er jo godt kjent med at det er jo et dyrevelferdsmessig stort problem med den husdyrnæringen som har utviklet seg over den rovdyrfrie perioden da, med at man har husdyr i utmark, og det er jo på en måte ønskelig for å utnytte ressurser som ellers ikke blir utnyttet. Og så kommer jo denne konflikten inn da med dyre, dyr som blir drept i, og ikke bare drept, men skadet i store antall. Så jeg har jo oppfattet den delen som ganske mye større enn det du tok fram med ditt foredrag her. Så jeg bare lurer på om du vil kommentere litt mer om det. Ja, altså, jeg fastholder det at når det gjelder ulven, altså det klart ulven tar seg den når den får sjansen. Og når ulven og sauen på samme sted. Men faktum at når det gjelder ulven i Norge, så den stort sett ikke der det sau. Det klart at den har gått ganske hardt til verks i noen besetninger. Og i utkanten av utbredelsesområdet, altså i Nord-Østerdal for eksempel, så har det vært mange trefninger, Rendalen til en viss grad. Og så har man jo en sånn sau, men så det jo et langt område hvor det klart, altså i Storavgård kommune for eksempel, så tror jeg det tre eller fire bruk som har sau som en sånn, altså, hva skal vi si, hoved aktivitet, da. Trysil, sju bruk, tror jeg, og så videre. Altså, det er klart, fordi det gjelder, så det jo et stort problem. Men flere av de så jegerne som vi har oppfattet som mye mer sentrale drivkrafter i de konfliktene, i dette området, og rundt akkurat ulven, som vi snakket om i Storavgård for eksempel, for en del år siden gikk nok, da, de innrømmer at de nesten ikke visste at det var folk som hadde sau i Storavgård før ulven kom. Og nå så de jo på dem som viktige allierte, og skulle aldri glemme dem mer og sånn, men forholdet mellom jegere og sauebønder har jo heller vært litt anstrengt opp gjennom årene, og er det jo fortsatt, altså flere forskjellige grunner. Bikkene jager sauen, og sauen går i veien akkurat i jakttida, og skal sanke ned sauen akkurat når elgjakta begynner. Så det er rettighetsspørsmål som har med jaktretter og alt mulig sånt å gjøre. Men det jo en sånn allianse som har oppstått når ulven kom, da, som ikke var der før. I hvert fall ikke så tydelig, for å sitte litt på spissen. Så det jo en sånn enklave nede i Grue Soler der, med Merete Furuberg og den de der da, som driver seg i en viss omfang, men også så jo Aurskog Høland, masse ulv på, eller ikke akkurat nå da, men det har vært det i hvert fall. Nesten ikke seg, noen få hobbybruk. Østfold? Nei. Og det jo ulvens utbredelsesområde i Norge. Når det gjelder bjørn, jerv og gaupe, og rovdyrkonflikten nå med bjørnejakt i Saltdal, og det en litt annen skål. Der kommer disse, hva skal vi si, kulturelle og sosiale motsetningsforholdene også i høy grad i bildet. Men der hva skal vi si, den materielle kjerna i disse konfliktene mye tydeligere, og selvfølgelig knyttet til landbruket, som du sier. Det jo jerv og gaupe som tar mest sau i Norge, og ikke, absolutt ikke ulv. Den kommer på en siste plass da, av de fyrste rovpattene. Da har vi plass til et siste kort spørsmål. Ja, skal vi se. Det var du som hadde hånda i været først. Ja. Det Karin Frivik fra Dyrevernalliansen. Du, jeg bare lurer på, i og med at denne konflikten ut fra det du sier ikke nødvendigvis trenger å være så høy som den i dag,
Hva anser du å være NINAs oppgave, og hva gjør dere for å bidra til å dempe det på, til å være blodbygger, sånn som Rasmus Hansson også var inne på? Anser du at dette også er en oppgave som dere har? Ja, vi har jo en oppgave ved å være, vi er jo forskere, og vi dermed er vi jo samfunnsaktører selvfølgelig, og vi produserer jo kunnskap som kan være litt omstridt av og til, og som kan være mer eller mindre populær da, både i forvaltningen og blant andre aktører på denne banen. Hvis du mener om vi har gitt konkrete råd til det norske politiske systemet, sånt, så har vi jo det. Vi var jo med på å produsere grunnlaget for den forrige rovviltmeldingen, det blir en del år siden det nå da. Nå så er jo spørsmålet, blir det tatt hensyn til når vi prøver å gi noen råd og sånn? Det er jo en helt annen ting, og en av grunnene til at de ikke gjør det, er jo sikkert at, eller at de ikke alltid gjør det da, i hvert fall, det er jo at dette er jo et politisk felt som har så mange elementer som ikke har noe med ulvene å gjøre, altså som gjør at for eksempel landbruksinteressene har så stor innflytelse på hva slags konfliktdempende tiltak, såkalt konfliktdempende tiltak som skal iverksettes, at man helt bommer i disse områdene her hvor det ikke handler om landbruk, at man sitter litt på spissen og handler litt om landbruk, men ikke så mye. For eksempel, så er det jo sikkert noen av våre forslag som er lite populære i denne forsamlingen, for eksempel. Vi har jo for eksempel argumentert for at man, parallelt med at man må oppheve den strenge soneringspolitikken, og der har vi jo støtte fra nesten alle vi har snakket med der ute, og alle synes jo det er helt dystete med denne ulvesonen. Bortsett fra de som har funnet på at den skal være akkurat sånn som den er, da. Men også våre venner og rovviltforskerne, altså biologene, mener jo at den er helt meningsløs. Og det mener vi også, at den må utvides vesentlig. Men parallelt med det så mener vi faktisk, eller i alle fall synes man bør eksperimentere med faktisk å åpne mer for jakt, altså, men da på bekostning av sånn såkalt skadefelling. Sånn at samlet uttaket kan bli mindre enn i dag, men at man vrir det uttaket, som det heter på en veldig nøytral måte da, altså drepinga. De drir drepinga over til lisensjakt, kvotejakt, sånn som man har for gaupe. Altså selve kvotene kan man diskutere også. Og selvfølgelig kan man også diskutere om noen kan drive jakt i hele tatt, men det er liksom en annen diskusjon. Vi tror at det er kanskje nettopp fordi det handler så mye om jakt da, og ikke så mye om sau i dette området, at det kunne være hvert forsøket, for når man ser på gaupa, så er jo den en mye mindre kontroversiell art enn før, altså det tror jeg, vi tror det delvis skyldes at den også har blitt en interessant jaktbar art. Ja. Og at, altså, faktum er jo at så jævlig mange ulver er ulovlig. Det er jo den helt klart viktigste dødsårsaken for ulv i både Norge og Sverige. Og hvis man kunne i hvert fall holde uttaket konstant da, eller kanskje til og med få det litt ned, ved å vri det uttaket over på lovlig jakt, så kunne det kanskje bidra til å dempe akkurat denne siden av konflikten litt i gang. Og så videre og så videre. Jeg redd vi må slutte der. Nå får vi omtrent 10 minutter pause, og så er vi tilbake med rovviltpanel 10 over halv.